Hvis du vil til utlandet, så må du dra til utlandet. Det er det viktigste. Ja. Og det er jo klart at det er nice med en invitasjon, men hvis ikke du får det, så må du gjøre det viktigste, og det er å dra dit. Du må bare begynne i det små. Men det hjelper ikke å være hjemme. Du må i hvert fall, i verste fall, finne på en invitasjon. Og så bare dra ut og si, jeg trodde jeg skulle spille her i dag, eller? Og så var det feil. Men det er mye bedre det enn å ikke ha gjort det. Og da kan det hende at noen som hjelper deg, men du kan ikke spille der, nei, da kan du spille her i stedet. Eller stille ut der i stedet. Og så vipser du stilt ut. Får du på Instagram.